Christian Ingebrigtsen på plass i sofaen her. Akkurat gitt ut sitt første soloalbum på 10 år. Nesten fast inventar i sofaen hos oss, Christian. Velkommen tilbake. Takk for det. Hyggelig å se deg, og gratulerer med dette albumet her. Tusen takk. Jeg håper å si, det føles ikke sånn som det 10 år siden, men... Men det første soloalbum, du har gjort veldig mye mellom det, selvfølgelig. Gjort veldig mye annet, det som du sier, jeg har vært der mange ganger på de 10 årene. Ja. Men det har jo vært forskjellige prosjekter, det har vært A1-ting, men det føles veldig godt å endelig være i studio og spille inn mine egne ting igjen og sånn. Ja, og så beskriver du dette albumet som the best of the unreleased songs. altså de beste av de utgitte sangene. Ja. Hva ligger det i det? Du, jeg skriver jo og produserer også for andre artister, og har jo holdt på med det i tillegg til å være live-artist i de siste 10 årene. Men så har jeg ikke hatt tid til, jeg har gjort så mange ting at jeg har ikke vært flink nok da, til å rydde tid i kalenderen til å bare jobbe med min plate. Ja. Sånn at det har jo samlet seg opp en del låter da, som jeg har skrevet over de siste 10 årene som jeg har blitt veldig glad i, ja. Og som jeg tenkte at en dag skal de komme på plate. Så nå har jeg da endelig fått somlet meg, vært i studio og spilt det inn. Så da er det også en veldig variert skive da, med musikk fra de siste 10 årene. Og noen ble jo skrevet for allerede 10-12 år siden, og noen er helt nye. Så det er liksom alle de sangene som jeg ikke har hatt hjertet til å gi bort til noen andre, men som har vært liksom fremst på hjertet mitt, da, som jeg har hatt lyst til å få ned på tape, de har nå endelig kommet i. Ja. I fysisk format. Men du har tid til dette, da. Altså, du har jo mange jern i elden også. Ja. Hva var det som fikk deg til å liksom, gi det akkurat nå? Du, det er det som har vært tingen, at en dag kommer aldri. Liksom, en dag skal jeg. Nemlig. Sånn gjorde jeg i mange år. Neste år så skal jeg spille en album. Jeg har så mye på plakaten i år at det er neste år. Da. Men da går årene. Og plutselig så innså jeg at nå er det snart 10 år siden jeg slapp forrige plate. Da må jeg bare. Og så lærte jeg meg det, at da må jeg bare sette i kalenderen og sende ut pressemelding, fortelle folk at den datum kommer den. For da får du press på deg, så må du bare gjøre det. Og til slutt så ble det akkurat ferdig til 10-årsjubileumet. Men 10 år, hvordan var Christian Ingebrigtsen på den tida der? I forhold til nå, på alle måter egentlig. Ting skjer jo på 10 år. Det gjør jo det. Jeg innbiller meg at jeg ikke er så veldig annerledes, men det er klart man blir jo litt visere med årene, og ikke minst så blir man jo flinkere til ting når man har holdt på i 10 år med noe. Mm. Så blir man jo gradvis litt flinkere, så jeg opplever at jeg, i hvert fall selv, at jeg fikser jo både låtskriving og gitarspilling og sang mye bedre nå enn jeg gjorde for 10 år siden. Mm. Så jeg mener selv i hvert fall at dette er jo den beste platen jeg har lagd, og noe som jeg er veldig... Jeg har blitt veldig glad i mange av låtene her. Og den sangen som du skal spille nå etterpå, den har du beskrevet som den fineste du har laget. Ja, jeg synes det selv. Jeg skrev den jo egentlig for, det var en dansk gruppe som heter Hush, som kom til studiet mitt for at jeg skulle skrive en sang til deres nye plate. Mm. Og så hadde jeg en idé som de likte, og som vi begynte å skrive på. Etter hvert som jeg skrev den ferdig, så skjønte jeg at dette her, det ble en så personlig låt for meg. Dette er jo min historie og noe som jeg hadde lyst til å formidle. Så jeg spurte pent til slutt om jeg kunne få lov til å beholde den selv. Og det fikk jeg lov til. Så det handler litt om den reisen i livet. Det er jo ting som man opplever etter hvert som man blir eldre. At man ser livet i et litt større perspektiv. At hva er det som egentlig er viktig i livet og sånn. Og for meg så handler den sangen om at livet er jo aller best når vi kan leve det sammen med. Eller kanskje til og med for andre mennesker. Mm. Så hyggelig at du har med den sangen hit også. Da gleder vi oss til å høre. Ja. Straks takk skal du ha for det. Nå